Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til 2018, første Let's Play! Kan dere tro det? Altså, det endelig et nytt år, det nye ark, og jeg har masse planer. Dere har kommet med masse forslag på hva dere vil ha I løpet av 2018, og dere helt amazeball. Takk, hjertelig. Men, jeg må innrømme en ting. Jeg har spilt masse off-camera, altså jeg tror vi snakker snart 20 timer I løpet av et par dager. Ene dagen så satt jeg I sånn 9,5 time I strekk og spilte, altså jeg satt og bare hardcore gamet det her, altså jeg ble helt inn og bare, for jeg hadde ikke lyst til å spille Rags to Riches, og jeg hadde lyst til å spille Veterinær, så hvorfor ikke da bare spille I den serien her? Men før dere bare friker helt ut, for dere ser sikkert at Skrulla og Nugati og alle kattungene og Buggy borte. Hva har skjedd? Hva har du gjort av dette? Herregud! Ro meg. Ingenting stress har skjedd. Det som tingen, at jeg har omplassert Skrulla og Nugati over hele gjengen. For det som var greia var at jeg hadde 7 dyr som konstant trengte oppmerksomhet fra meg. Det var sånn miau, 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 wop, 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 miau, miau, miau. Hele tiden, jeg ble bare helt gæren, og jeg taklet det ikke, altså alle sammen. På ene gangen så sto absolutt alle 7 dyra rundt Elin, og bare maste alle sammen. Jeg bare sånn, jeg takler det ikke, jeg takler det bare ikke, altså bare, shut up! Så hele gjengen bor nå her, og jeg trodde jo at han her var flink med dyr. Det en random sim som jeg har laget. Men altså, dere skal vite hvor mange ganger Skrulla, Buggy og Nugati har kommet på klinikken min. Og ene ble jeg skikkelig sint på, og det skal jeg vise dere bildet av nå. Som dere da ser der, så han tar ikke vare på dyra mine. Jeg blir bare helt... jeg blir så sint fordi... Stakkars! Altså... jeg blir ikke sint... Det litt vanskelig å forklare hvordan sint jeg blir. Altså, jeg blir liksom sint fordi han tar ikke vare på dyret mitt. Ja, greit, jeg klarte ikke å ta vare på dyret mitt jeg heller, så jeg måtte omplassere dem, men... Herregud, jeg tar noen vare på dyret, altså vask dyret. Ikke la det være skittent og stinkete, og så hjertet mitt bristet så sykt. Når da Skrulla kom gående, bare helt random, fordi Simon min sto ute og snakket med noen, altså Elin. Hun sto ute og snakket med noen, fordi hun trengte sosialt. Og plutselig så kommer da Skrulla gående forbi, og stakkars jenta skittent. Og det fluer rundt, og... Altså, jeg sikker på at hun gikk rundt og ristet. Altså, seriøst! Få orden på dyret ditt. Men jo, jeg har jo begynt å bygge klinikken min. Jeg ser litt borti fra den lille her, fordi det bare noe jeg må ha der imens. Jeg kommer snart til å flytte, fordi jeg merker at det begynner å bli veldig mye glitches ved at jeg konstant på den tomta her. For det her jo veterinærtomta. Så jeg kommer veldig snart til å flytte hjem. Det som ulempen med det at regningene mine kommer til å bli veldig mye høyere. Derfor så har jeg da begynt med dragefrukt, og jeg har da fått første batchen med det. Så jeg fikk sånn, jeg tror det var rundt 6-7 tusen for det. Så det vi først overens må gjøre å vanne, og så se at det noen her som trenger utvikling. Og så det jo da den nye klinikken her, den basert på utsida her av Artisim, som jeg da viser bildet av her nå. Så som du ser så da egentlig bare den ytterdelen her lik Artisim sin. Ute her så tenkte jeg skulle ha det litt morsomt med å da lage en parkeringsplass. Det jo med de her modellbilene, så de kan jo ikke kjøres. Jeg håper snart at det kommer ordentlige biler, for det veldig mye biler ute rundt omkring overalt. Og masse I Blinton Bay, der var det parkert overalt egentlig.
Og så vil jeg da vise dere inne her. Jeg har begynt så vidt litt grann å bygge, eller dekorere. Skjelettet på den her er ganske satt i stein nå, hvordan jeg vil ha det. Så når du da kommer inn, så kommer du da inn med rose, ok, jeg vet ikke hvem det er. Men du kommer i hvert fall inn, og da kommer du da i en foyer. Og der kan du da sjekke inn dyret ditt og alt sånt her, og så er det da, ja. Det er ingen som har tilgang bak her. Og så går vi da inn hit, så er det da sånne benker til veterinærene. Vi har da tre stykker, og det skal jeg fortelle en historie etterpå, om hvordan jeg klarte å feile det mens jeg drev og spilte off-camera her. Og så er det da en operasjonssal. Det er ikke så ofte vi trenger den, så jeg tenkte at det var viktigere med en benk til hver veterinær, enn at vi trengte masse operasjonssaler. Det er ikke mitt. Bak her så er det da toaletter, to stykker. Og så er det kontoret til Elin. Og jeg har jo måttet gjøre litt endringer i stapene mine her. Jeg hadde jo Supriya. Hun var egentlig veldig flink. Nå suser PC-en min veldig her å høre. Jeg hører det i mikrofonen til meg. Så beklager hvis dere hører det veldig godt. Men uansett, jeg hadde Supriya. Det er ingen dårlig stemning der, men jeg klarte jo selvfølgelig å feile litt her da. Fordi Supriya var min aller beste ansatt. Hun var nesten helt på toppen i veterinær, og hun gjorde en veldig god jobb. Så jeg hadde fått frem meg ganske mye. Brukt mye penger på opplæring på henne, og jeg lagt inn veldig mye penger i Supriya. Men så kjøpte jeg da en sånn der belønning-ting. Hva er det den heter igjen? Den der rush-tid-belønningen her. Og det kom jo inn så sjukt mye kunder. Og det som er at jeg glemte helt av tid. Så det endte med at når vi var på time 46, så fikk jeg plutselig opp melding om at Supriya sa opp jobben sin. Og jeg skjønte jo ingenting, og bare sånn, hva er det du klager over? Jeg sjekket jo nettopp, og da hadde du det bra. Hva er det som plutselig skjedde? Og så ser jeg da på timer åpent, og da stod det 46 timer. Så jeg bare sånn, whoops, jeg skjønner godt hvorfor hun slutta. Så det er jo egentlig veldig trist, fordi Supriya var en veldig god ansatt. Og jeg vil jo veldig gjerne ha henne tilbake igjen, men sånn er det. Jeg tror kanskje at vi skal løse noen av kjæledyrstressingen, fordi mange av dyrene er veldig stresset når de kommer inn hit. Og i starten her, under julestreamen som jeg da hadde, så den ligger forresten ute på YouTube, så den kan du gjerne se på hvis du vil se hva vi gjorde i streamen. Den er ikke så veldig lang. Da var det jo bare ett stort rom her, så det kundene mine var aldri fornøyde. De klagde hele tiden på at veterinærene her er ikke flinke nok med dyrene, og liker ikke hvordan det ser ut her, og alt sånt der. Og det gjorde jo da på grunn av at det var et stort rom, der hvor da kundene ventet når de kom inn, pluss der hvor det sto da de her tre forskjellige benkene, der hvor veterinærene kan holde på. Så gjorde jo det at dyra kastet jo opp hele tiden, og det var så skittent og forferdelig i det rommet. Og etter at vi da, eller jeg da, bygde i hvert fall definerte rommet her, så har det blitt litt bedre. Nå venter kundene mine inne her, og folk skjønner hvor de skal. Jeg har også låst den døra her sånn at de ikke skal komme seg inn på kontoret, for det er et problem her. Jeg vil også vise dere det potensielle bostedet, der hvor jeg tenker at Elin kan flytte etter hvert. For den tomta bygde jeg egentlig på den tomta vi var på. Men så fant jeg ut etter at jeg var ferdig med å dekorere og bygge alt, jeg holdt på å bli gæren, at nei, vet du hva, jeg har ikke lyst til å ha det på den tomta her allikevel. Jeg vil ha en egen tomt til huset mitt. Så da var det jo bare da å begynne på nytt igjen. Det var jo kjedelig, men altså, det jeg gjorde var at jeg fjernet, jeg lagret ikke, men jeg da fjernet, før jeg fjernet det, så lagret jeg tomta, og så fjernet jeg da veterinærklinikken, og så lagret jeg den tomta i mitt lokale bibliotek,
Og så gikk jeg da opp igjen, men jeg måtte gjøre noen forandringer på grunn av at jeg hadde brukt Move Object, så det ble ikke helt bra. Så der blant av den veggen bak her måtte jeg endre på, fordi den var helt i alle kanter. Så det her er da det nye huset. Jeg er ikke helt ferdig rundt her, det er litt strategisk gjort, fordi jeg vil gjerne få kjøpt den tomta her så fort som mulig, og den koster jo da 67 000 simoleoner, så det er jo ganske mye penger. Så hvis jeg da går inn her, og da blir det mye dyrere hvis jeg da begynner med ute og alt. Oi! Her var det søppel inne, det var egentlig ikke meningen, men den ligger nå der. Den får vi bare kaste, og bolle der, og ja, ja. Ja, ja, ja. Men her er i alle fall inne. Nede. Jeg likte egentlig veldig godt den veggen her. Jeg synes det ble veldig stilig. Og så synes jeg det ble litt sånn kult med den veggen her. Og så går vi da opp, så kommer vi da til en liten balkong her. Og så et bad her. Og så har vi da soverommet her. Det huset her, det ble bygd etter hvordan visjonen min kom fram etter hvert. Fordi jeg ville ha et sånt hus med den formen her, på en måte. Altså, jeg så liksom for meg hvordan jeg ville ha det her. Og jeg ble egentlig mest inspirert etter å ha sett på The 70's Show. Så derfor er det da veldig mye treverk her. Jo, jeg fikk jo da først opp visjonen om hvordan jeg ville ha kjøkkenet. Og så har jeg egentlig bare bygd meg litt sånn litt til litt på det rommet her. Så det har egentlig vært litt morsomt å bygge det her. Og det har egentlig vært kjempemorsomt å spille litt off-camera. Altså, hvis jeg skulle da spilt... Og det var veldig mye dødtid, som sagt rundt 20 timer har jeg spilt off-camera med det her, og jeg er fortsatt ikke helt ferdig. Fordi som jeg da skrev på Snapchat, så vil jeg fokusere mer fremover på gameplayen enn Bags to Riches, fordi med meg også... Det er veldig... Når jeg begynner å spille Rags to Riches sånn generelt, så blir jeg bare helt engasjert. Jeg har lyst til å spille mer. Jeg har lyst til å grinde mer. Og det er så kjedelig når jeg da er bindt til sånn halvtime, tre kvarters tid, utifra hvor mye jeg klipper. Og jeg vil spille mer, det er det som er greia. Så jeg kommer til å fortsette å spille litt off-camera, men jeg ville bare oppdatere dere litt grann, sånn at det ikke ble så alt for mye for meg å oppdatere dere på. Nå har jeg brukt allerede 13 minutter nå, og jeg må jo klippe meg litt, så det blir jo litt mindre. Men, altså det sier litt om hvor mye som har skjedd siden dere så det her sist. Så det er veldig mye som skal på plass enda, og oi, har jeg glemt det? Her ser dere hvordan jeg bygde huset. Her sto da den veggen før, fordi det huset sto jo her. Jeg tenker at i dag så spiller vi litt grann sånn litt denne her, og så spiller jeg litt mer off-camera, og så forhåpentligvis av neste uke så blir det da gameplay etter det. Og det gleder jeg meg egentlig veldig til. Og videre så vil jeg da takke dere som var med på julestreamen, som lærte meg, dere var så tålmodige og flinke med meg, dere lærte meg hvordan veterinæryrket funker, fordi jeg fikk aldri nok tid til å sette meg ned og prøve det ut selv. Så jeg er egentlig veldig takknemlig for at dere... Altså, vi var et jevnt tall hele tiden. Og jeg er veldig glad for at de som var med hele tiden, for dere var flinke til å kommentere også, så jeg så jo hvem som var med der. Dere var så utrolig flinke til å fortelle meg hvordan jeg gjør ting. Og dere var altså super engasjerte når det kom til å velge ut navn på nye kattungen. Og den er så utrolig søt. Og vi har jo fått flere kattunger etter det. Og herregud, de er så utrolig søte. Jeg må bare vise dere bildet, så det kommer nå. Så det jeg tenker nå er at vi skal se her, hvordan går det med mine ansatte? Nøytral, veldig utrettsfreds og nøytral. Berit går egentlig bra, hvis hun bailer så fine. Espen og Karin vil jeg veldig gjerne ha her, for det er noen jeg kan se på meg at vi kan få et godt forhold med.
Er det noe jeg kunne bytte ut? Kanskje Tone Berg mot Berit? Ja, jeg tror det. For det som er litt av greia også, er at jeg hadde en stab på tre jenter etter at Supriya ble borte. Hvorfor snakker ikke du? Ok. Og de tre jentene og Elin funket ikke i det hele tatt. Berit er jo en av de. Ja, de to andre jentene sa opp stillingen sin. Og det er bare, bye! Not gonna miss you. Mamma, kan du please sparke hun der? Vær så snill. Altså, det som her har det vært hele tiden, så jeg tror det er et eller annet på grunn av at jeg er alt for mye på den tomta her. Men i alle fall da, så det har vært veldig mye trøbbel. Altså, de kom sinte på jobb, du dukker ikke opp på jobb. Altså, nei, det forsvant Tone. Fille. Jeg tror hun her er en av de som var ansatt hos meg, som bare var super. Altså, se hvor mye jeg fikk hun opp. Altså, seriøst. Altså, jeg gikk rundt og var sur og grettene. Skikkelig grumpy var det. Så, ja. Men med Supriya, det er ingen dårlig stemning. Justin og Supriya inviterer meg hele tiden ut, og til og med ungen deres driver å ringe meg. Jeg har aldri møtt ungen der, men... Ja, det er sikkert kul å være med, så jeg skjønner dem. Jeg følte at jeg drev egentlig og sa noe der, men jeg er litt usikker på om jeg ble ferdig eller ikke. Men jeg ble sikker til. Jeg ser at vi må bytte genser på Elin, fordi jula er over nå. Sorry to say it. Oh my god, kan du være så snill og vanne det her? Altså, i sted da, altså før i dag, før jeg skulle på jobb, så skal jeg da spille litt grann før jobb, og da skal jeg be hun om å spise mat. Jeg måtte be hun fem ganger om å spise mat før jeg bare, ok, du får ikke noe mat, jeg gidder ikke det her. Så det er et eller annet som skjer på den tomta her, fordi jeg har hatt veldig mye trøbbel tidligere også. Men det er kun den saven her som jeg har den fryseglitchen. Og jeg skjønner ikke hva som skjer, hvorfor de gjør det. Jeg trodde ingen skulle ha tilgangen bak her, men hun hadde tydeligvis tilgangen der, så jeg har sikkert bare glemt å låse døren her. Låse døren for alle og alle. Og så må hun gå ned vekt, fordi hun har lagt på seg mye siden dere så henne sist. Jula har vært hard for hun her, for å si det sånn. Så da er vi... Oi, klokka bare 8, og hun er så trøtt allerede. Ja. Ja, men vi skal sikkert få til det. Ja. Ser jeg jo, herregud. Ja. Jeg kommer jo rett fra jobb, så jeg har jo ikke fått slapp av i det hele tatt. Kan du gå og... Først så tror jeg kanskje at du skal ringe noen av vennene dine. Og det triste er at, se på det lille forholdet hun har med dyra sine. Det er nesten ikke eksisterende, til og med med skrulla. Altså, de var følgesvenner, og nå er de. Jeg er nesten ikke venner. Men jeg har skrudd av alder, så ingen av de vil bli eldre mens jeg driver med den rags to riches-delen her. Og Nugati også, det er hjerteskjærende å se på. Men du kan ta og ringe Katarina, Supriya, Arjun. Der kommer den der glitchen igjen, ser det ut som. Randi, Justin. Du kan ringe Karin. Nå ligger vi igjen på sosial nå, det begynner å bli litt bedre. Når du er ferdig med det, så kan du gå og spille litt på hodet. Du trenger massivt med moro nå. Kan jeg... Hvor mye koster for den der well-managed... 4005, så vi må ha litt mer her. Hva er det? Bonuslab-frakt til simmene mine. Den må jeg prøve å få en gang, men jeg tror kanskje at jeg vil ha den her før den. Hva? Jeg lå og sov. Ring senere. Klokka er 11. Ja, det er litt sent. Så... Greit! T
Der går hun og legger seg. Det i orden. Du mærer på sjø. Inn i dusjen med deg. Du stinker! Og så må vi spise litt mat, og så ser jeg at det begynner å poppe frem noen dragefrukt her. Jeg tror ikke at det fullt helt enda, så ikke noe rush med å bli ferdig med det. Hun kan spise et kjapt måltid, frokostblanding. Og så kan hun gå etterpå og spille litt Sims. Sims Forever. Det mye kulere enn My Sims. Herregud, hun har lagt på seg helt sjukt mye. Først må se meg etter jorda der. Jeg har ikke gått opp noe sånn sjukt mye, men jeg merker det på enkelte bukser, altså, at jula har vært litt god. Det har vært mye fet mat og godterispising. Så det har vært veldig godt å ha noen dager nå med bare knekkebrødspising og veldig lette middager. Jeg tror nå at vi åpner opp veterinær-kjappa her. Anne kan jo passe inn. Ja. Eller du, vent litt. Karin og Espen. Ja, vi tar inn Anne, og så åpner vi. Så skal jeg få fokusert på å gi dem litt opplæring i dag. Nei, er det ingen av dem som kom? Why? Oh. Why are you doing this to me? Hvorfor kommer det ikke? Hvem er du? Espen. Flottings, du må få en annen. De andre har blå, så det skal du få lov til å få også. Sånn. Og så går vi på deg, og ta opplæring. Kort opplæring. Da får vi Espen til å bli mye bedre i det han driver med. Kan du slutte å spille den PC-en her? Opplæring etter skiftet. Prøver du å hjelpe meg med å bli bedre, eller er dette bare... en måte å fortelle meg at jeg ikke er bra nok på. Uansett, jeg skal gi henne supert. Det er kjæledyr eier, så deg skal vi ikke gå på. Du er... hun jeg egentlig ville ha. Men greit, vi kan ikke ha alt her i verden. Men jeg skjønner ikke helt hvorfor de andre to ikke dukket opp. Men vi skal klare oss vi med Espen her. Så kan det ikke være noe problem med det. Kan vi ta en kunde hver? Hvis, yes, for en fin, for en flott veterinærklinikk. Shit! Bygger den selv. Kan du gå og hilse på henne? Var det du? Ja, hun synes det samme. Tusenladen har ikke helt vært seg selv den siste. Jeg tror det er noe galt. Kan du ta en titt? Jeg tror absolutt det er noe galt med denne hunden. For det første, den er blå, og det er en glødende nese, så... jeg vet ikke helt det. Det er kanskje noe feil. Skal jeg prøve å få tatt en thumbnail også, sånn at vi får det i dag. Staka bofsen. Undersøk, undersøk munn. Vinterfestfeber. Da setter vi en supermedisin. Jobbing. Vi gikk opp til nivå 4 i stjerne. Det er egentlig veldig bra, for det er det som var litt av problemet når jeg hadde de der andre jentene som jeg satt med seg, og da er Berit i øynene. De var ikke flinke med kundene i det hele tatt, så de kundene var jo kjempeirritert på grunn av det. Der kommer det ei til, så jeg gikk veldig hardt når jeg hadde 4 stjerner, og jeg gikk ned til 2,5. Det sier litt om hvordan de her jentene hoppet. Oi, hun gikk opp til 5. Sweet! Kan du
hilse på henne. Nei! Jeg sa jo at ingen skal ha tilgang bak der. Pesta betyr alt for meg, og hun har ikke følt seg helt pigg det siste. Jeg hadde så stor pris på om du kan gjøre noe. Ja, det skal jeg gjøre. Men hvorfor lokker de dørene seg opp her hele tiden? Er den stengt nå? Ja, flott. Kan vi begynne, Ingrid, her? Takk. Først så må vi berolige deg. Du er litt stresset, stakkar. Og så undersøkningen. Jeg har spilt så sjukt mye alene, så hvis jeg plutselig bare spider helt insane mye, så beklager jeg for det. Se hva mer vi kan finne av deg. Inspeksjon av hund og pels. Du har vinterfestfeber, du også. Så da går vi da inn på deg. Jeg vet ikke om dere så at du tenkte på hunden som var her før, og det var jo samme skummer, så jeg vet ikke om du har vink til det. Det hadde vært litt morsomt hvis det var det, at hun hadde tenkt på den hunden hun hadde før der, som hadde like symptomer. Det kanskje kunne være en kobling. Det hadde egentlig vært veldig kult om det var sånn. Ja, du, kan du begynne å gjøre det? Det er litt sånn skitten putte her. Og så hilser vi på neste pasient. Kringle betyr alt for meg, og han har ikke følt seg helt pigg det siste. Jeg har satt stor pris på om du kan gjøre noe. Hvordan går det med den stakkaren her? Han er kjempetreg. Han kan ikke like mye som meg. Stakkars. Åh, da røyk den filleren. Skal fikse den snart. Du er litt som småstressa, men vi skal se hvor langt vi klarer å komme oss i hvert fall. Åh, kjør opp. Den her bråker så fort. Ekkokløfeber! Da setter vi en avslappningsserum. Åh, kjør opp! Kan du reparere den der? Du hilser på henne etterpå. Ok, kan du da lete etter deler, og så ber du henne å begynne å gjøre rent. Fint å gjøre rent. Nå er jeg litt for dårlig humør, og da er det ikke smart å hilse på hunder, for det går aldri bra. Ok, hun er... Vet du hva? Vi må stenge her nå. Ikke til at mye kunder. Bare... Først, kan du høre hvordan det går med Espen? Hold inspirerende tale, og... Ros. Og så sjekker du hvordan det går. Dropp de tingene her. Fisk. Jeg ba om å ikke... Spill her, altså. Ja, det er noe det gjelder. Dette skal vi greie. Flott. Flott, flott. Tusen takk, sjef. Jeg synes også at det er helt fantastisk. Det virker ikke som at noen setter pris på innsatsen jeg gjør akkurat nå. Men det er veldig ingen som klager heller. Ja, men du er ikke så veldig flink om deg, Spen. Sorry, Matt, men... Sånn er det. Kan vi stenge her nå? Det vi må bli bedre på er ventetida og stressnivået på dyra. Det tror jeg er på grunn av Espen, at han ikke helt skjønner enda hvordan han kan stresse med dyr, og han bruker litt lang tid enda på dyra her. Men det vi er veldig flinke på er kvaliteten på tjenester. Det er nok kanskje på de som da var inne hos meg. Det er ikke meningen å skryte veldig på at jeg er flink og noen antatt hos meg er dårlig, men hvis du ser på, han er bare veterinær nivå 2, og jeg er maksnivå. Så det er et veldig stort
løp imellom der. Jeg er vel, jeg tror faktisk jeg er på maksnivå, ja. Nivå 10 og nivå 2 er litt forskjellige nivåer, så selvfølgelig det blir dessverre sånn. Du er sulten, så du skal selvfølgelig prøve å gå og spise noe mat. Og så tenker jeg at du skal prøve til å spille litt spill. Og så tror jeg kanskje at jeg avslutter etter det. Det ble halve episoden her, ble egentlig bare en oppdatering på hva som har skjedd. Fordi det var veldig mye som har skjedd, så jeg visste at jeg kom til å bruke min empati på å oppdatere dere. Og jeg spurte også på Snapchat om det var greit for dere at jeg spilte det her, og det var greit for alle sammen som jeg fikk svar fra. Så lenge jeg oppdaterte dere på hva som har skjedd. Og det har jeg gjort nå i denne episoden her. Hva driver du med? Åh, you sim. Men i alle fall, jeg kommer til å spille litt mer off-camera til neste gang. Og inntil videre så håper jeg at dere har en riktig fin dag, og så ses vi plutselig. Ha det bra! Bye!